I kveld sier vi hjertelig velkommen til Kalle Hellevang Larsen, som kongen av skjult kamera. Han som på vei inn her nå, han har gjennom svært mange år sneket seg rundt i den norske offentligheten og utsatt både seg selv og uskyldige forbipasserende for veldig sjokkerende og veldig morsomme opplevelser. Kalle Hellevang Larsen kongen av skjult kamera, nå klar med sesong 2 av seersuksessen Kalles gale verden. Har du møtt Kalle Hellevang, Norges mest skjulte kameramann? Ja, Gud hadde lagt en plan for ham. Skjult kameramann. Skjult kamera. Nei. Jeg har en autoimmunsykdom som jeg holder i sjakk med kortison. Hjertelig velkommen hit, Kalle. Takk for det. Kan vi begynne med litt humorteori? Hvorfor det sånn at skjult kamera så innmari gøy alltid og til alle tider? Jeg tror svaret på det skadefryd. Jeg tror det veldig menneskelig egenskap å like å se andre folk lide og feile og bli lurt. Riktig nok på en lav skala, da. Men ja, det et lite element av tortur der som mennesker synes interessant. Du har jo holdt på med å underholde oss i ganske mange år, Kalle. Hvordan har du det? Altså når riggen klar, dere setter i gang et stunt, eller du står klar og går ut på en scene. Hvordan har du det da? Som oftest vondt. Altså, jeg en ganske nervøs person av natur, og det tror jeg litt sånn genetisk fra min mor og far, så jeg skylder på de i forhold til det. Så jeg nervøs, jeg har alltid vært nervøs. Men Du blir ikke mindre nervøs med året? Nei, men på en annen måte. Okay. For det som skjer når jeg blir nervøs, jeg begynner å brekke meg. Og det har alltid gjort. Alle spying med bare brekking. Og så, det jo veldig slitsomt. Det går jo veldig fort over når man først kommer i gang da. Ja. Det må sies. Jeg står nå, vi har akkurat spilt Vaskemenn 20-årsjubileumsforestilling som består av masse ting vi har gjort 1 million ganger før, ikke sant? Ja, ja. Så jeg vet jo at det kommer til å gå bra, men allikevel når jeg står bak teppet der og varmer opp, så løper jeg frem og tilbake og samtidig ler jeg meg selv, for det så rart. Ja, så kroppen lever helt sitt eget liv da. Noe av det første du gjorde, Kalle, med skjult kamera, det var jo en veldig enkel greie, som handlet om en pinne. Ja. En lang, krokete pinne. Det faktisk det aller første skjultkamerainnslaget jeg gjorde. Ja, hvordan kom dere på det? At det var en lang pinne som skulle være greia? Dette var i 2011, vi hadde akkurat begynt med I kveld med Ylvis. Og så satt vi liksom på kontoret der, og hva gøy, hva det som overraskende at skjer med folk. Ja. Og så bare dalte det inn i hodet at det jo ganske morsomt at det kommer en fyr med en lang pinne og irriterer deg mens du står og venter på... Ja, det en veldig rar tanke. Det verdt et forsøk. Jeg har funnet noen eksempler på det. Hva du med den der? Hvorfor står du med den stangen her da? Det en pinne. Vi ser å få den vekk da. Funka med pinne. Ja, og folk reagerer jo nesten ikke i det hele tatt. Ja, hva tenker du om måten folk reagerer på? Tenk litt på det etterkant. Jeg tror kanskje det bare det at nordmenn
veldig konfliktsky, rett og slett. Jeg vet at de tør liksom ikke å ta tak i det, de stikker heller hodet i sanden, og liksom, fryser heller, at det en forsvarsmekanisme til nordmenn. Jeg tror det noe med det, konfliktsky. Tror du det hadde vært annerledes om du hadde gjort det i et annet land? Ja, det har jeg snakket med. Jeg har snakket med folk jeg kjenner fra både Frankrike og Spania som har fått med seg det, og som sier at hvis du hadde gjort det i Frankrike eller Spania, så hadde du blitt slått ned. Du har jo laget en karakter, Kalle, som nærmest er en klassiker. Det er en elegant herremann på motorisert kjøretøy som blotter seg for kjente norske menn. Den har vært med flere ganger. Jeg har samlet et lite knippe av de også. Hei, Eivind Hallstrøm. Takk for sist. Hei, står det Solbakken? 1-0. Fullt fortjent. Hei, Jon Karel! Hansken er kastet. Hva faen var det for noe? Når jeg ser dette, så blir jeg også veldig nysgjerrig. Hvordan har du det på jobb når det er dette som er oppgaven? Nei, dette synes jeg bare er gøy. Jeg synes de fortjener det. Altså. Nei, jeg synes det er et eller annet med overraskende nakenhet som tiltaler meg. Altså, hvis man prøver å sette seg inn i liksom, Ståle Solbakken, for eksempel, altså, han er på jobb en helt vanlig tirsdag. Ja. Og han snakker om fotball og hvordan de skal spille neste kamp. Og så skal han bare møte en kollega utenfor, og så kommer det en fyr susende på moped i frakk og åpner frakken og viser sine edlere deler og bare kjører fort av gårde igjen. Så hva er det jo ikke like med det? Men blir du flau? Altså, Ja, hele tiden skammer meg. Store deler av jobbdagen, absolutt. Man føler ofte et sterkt behov for å si unnskyld til folk. For du oppholder jo folk, du plager jo folk. Du stopper jo de. Kanskje de er på vei til noe viktig, kanskje jeg har forhindret at noen ikke rakk et viktig møte og mistet jobben, eller mistet bussen, eller et eller annet. Jeg vet ikke. Men man føler i hvert fall et veldig sterkt behov for å si unnskyld for at jeg er til. Jeg håper at vi kan få lov til å bruke dette. Hvor du tabber deg ut, men jeg kommer godt ut av det. Men hva er det med Jon Carew? Han har litt sånn motstridende følelser der. Han har hatt den gøyeste reaksjonen hittil. De fleste ler jo egentlig bare og smiler. Etter det har blitt overrasket. Men Jon Carew, han blir jo tydelig redd først. Så han blir redd først, så han går gjennom et ganske sånn spekter av forskjellige følelser. Han blir redd, og så blir han forbauset, og så blir han glad, og så blir han faktisk litt redd igjen etterpå. Så jeg snakket med han etter en stund, for de spilte jo golf, så jeg traff de på neste hull, og da sto han, jeg skylver inn der, så han, det var veldig, veldig morsomt. Ja. Jeg er sikker på det er helsebringende, det er som en slags elektrosjokk. Rett og slett. Kommer man, så skjer det ting. Ja, dette er nydelig. Fort over. Ja, men dette gjør du til kunst, Kalle. Det er vakkert å se. Vakkert. Den neste gjesten her i kveld, hun er som deg, Kalle, ganske kyndig på dette med overvåking og skjulte kameraer. For hun, og spesielt da du gjorde din entré på NRK-huset i dag. For da brukte man faktisk en barnevogn, ikke sant? Jeg går forbi den hver sitter. Vi tenker jo nå at nå handler plan som de, så det har jo kommet nye metoder til. Nå sitter jeg og tenker at du begynner jo da kanskje å bli litt gammel? Ja. Problemet ditt, Kalle, er at flere og flere kjenner deg igjen når du er ute og lager skjult kamera. Har du tenkt tanken på et karriereskifte, og at du eventuelt kunne brukt noe av kompetansen din inn i rekkene til Beate? Jeg har aldri tenkt tanken, men når jeg tenker på tanken, så kunne jeg tenkt med den tanken.
Absolutt, ja, for det jo, jeg tror faktisk oppriktig kanskje jeg kunne kommet med, eller glidd fortere inn enn en annen da. Med den erfaringen jeg har på å gå incognito, så det heter. Fordelen med å bruke meg, nå selger jeg meg til deg. Ja, jeg hører det. Fordelen med å bruke meg at det kanskje den personen minst forventer å være en PST-agent. Og så hvis jeg blir avslørt, så kan jeg alltid skylde på at neida, det var bare et skjult kamerainnslag. Veldig bra cover. Men har du vært i nærheten av å drive med hemmeligheter? Altså det jo veldig alvorlige saker. Man skal ha sikkerhetsklarering. Du jo en del av et apparat som da vokter rikets sikkerhet. Det noe i det? Altså? Jo, altså når jeg skulle jo egentlig bli militærmann, Så jeg gikk førstegangstjeneste og likte det så godt, så vervet jeg meg og utdannet meg som sambandsmatros, telegrafist. Jobbet da på fregatt og på ubåt. Og for å være sambandsmatros må du ha høyeste sikkerhetsklarering for å gjøre det, så det fikk jeg. Og vet jo ting som jeg helt sikker på russerne for eksempel hadde vært interessert i å vite. Utvikler seg til et jobbintervju, dette her? Ja, men jeg gjør det. Altså helt oppriktig. Jeg har vært steder som bør være hemmelige. Og det tar jeg med fullt alvor, selvfølgelig. En stor følge med, forebygge, altså i det hele tatt da skaffe seg en oversikt og forstå hvor det dukker opp trusler som vi må følge med på? Ja, vi må jo både kunne tenke på det kortsiktig, men også veldig langt. Hva det som skal til før man bruker det begrepet? Hva det som ligger i ordet illegalist? Ja, det jo ganske spesielt. Det kan ikke være bare å finne folk som både har evne og vilje til å gå inn i den rollen. Jeg bare tenker igjen her på kvaliteten av dine, Kalle. Det mange muligheter. Ja. Kom inn på en slags prøveperiode, det var lærling. Hva tenker du om at en illegalist da klarte å få innpass i altså både et fagmiljø og et lokalmiljø i Tromsø? Ja, nei, man tenker jo sånn umiddelbart at Norge kanskje et av de landene i verden det lettest å drive spionasje i, kanskje. Og jeg bare tenkte på dette i forhold til skjult kamera, at nordmenn lenge har det vært et ganske godt og trygt land, veldig snilt land, mye på stell i Norge, ikke sant? Det skjer ikke så mye i Norge, enn så lenge, heldigvis, av den type ting, at man godtroende da, og dermed ikke så mistenksom, og dermed lettere for en fyr å kanskje lure seg til ting og drive spionasje. Og det utgangspunktet en god egenskap å være godtroende. Jeg vil også understreke det. Jeg sier ikke at vi dumme, men vi tenker det beste om folk da. Ser jeg for meg. Du enig i det? Jeg veldig glad for at vi har et så trygt samfunn som det vi har. At vi har et tillitsbasert samfunn. Det tror jeg også en forutsetning for at vi sammen kan klare å gjøre Norge trygt. Men det noe i det han sier? At de kanskje litt sånn... Ja, men jeg har lyst til å si det at det ikke gjort noe feil fra universitetet. Ja, vi får jo mange henvendelser fra folk som tipser om ting som de reagerer på. Da sjekker vi det ut. Nå ser du veldig fornøyd ut. Ja. Bare som jeg har drevet med tidligere, men nå jeg opptatt av det elementer som har en snev av virkelighet i seg, men det jo da, disse seriene har jo. Det ser vi jo nå med denne illegalist-saken. Å være tilfelle. I hvert fall det vi mener. Og det har vi fått. Kalle, veldig hyggelig å ha deg her, og høre om ditt liv som kongen av skjult kamera, og også gjennomføre delvis et jobbintervju for en potensiell fremtid i PST. Tusen takk, gøy å ha deg her. Takk for meg.